jättefri! Jeg er så lei meg. Hva er det? Virker som jeg ikke lenger er velkommen på Malibu flyplass. Det har visst vært masse kaos med fans og paparazzier og andre som har ført til store forsinkelser. Men hvordan skal vi reise jorda rundt nå? Vent litt, var ikke du pilot? Vent litt, var ikke jeg pilot? Jeg trenger en egen jet. Kan dere prøve å lese litt stillere? Unnskyld, Raquel. Er alle klare? Klare! Stille! Bra jobba, folkens! Barbie, du holder på å sette noe sammen. Et jetfly! Og du trengte ikke min hjelp. Har du sett? Jeg føler meg litt svimmel. Men du kan hjelpe meg med å feste nesepartiet til flykroppen. Den er grei! Tilbake styrespaken og tråkk ned vingeflapppedalen. Styrespake, styrespake. Takk, Chelsea. Det glemte jeg. Jeg tror jeg blir flysyk. Og hva kan jeg friste med i dag? Hva har du? Vi har en saftig dobbelt hamburger med løk og pizza med ansjos og artisjokk og kremet muslingsuppe med ekstra musling. Ja, ja og ja! Det blir 47 dollar. Oi! Vi vil oppleve litt grann turbulens. Endringsindikatoren og trekk i spaken helt til. Det var ikke så vanskelig. Takk for at dere fløy med Air Barbie. Vær forsiktig når dere åpner hattehyllen, da noe av innholdet kan ha forflyttet seg underveis. Joho! En gang til! Det flyet er en plage! Jeg skal ta det opp med bydelen, ordførerens kontor! Så hva har du tenkt å gjøre med det plagsomme, bråkete, det...